kanten. Dive ned. Full mot venstre. Fulle drenge. Inn og sprekka. Flat ut. Stig opp. Pressure. Han er vekk! Han er vekk! Han har fått luft på vingene. Begynner å nærme seg kanten. Kind of difficult wind. Going slowly last. Going last. Going last. Finding the line. Fullstendig utladet. Veien opp på fjellet, gåturen, kan ofte fungere som terapi. Usikkerheten som oppleves ofte sterkere på bakken enn den er når jeg er på exit. Og tida opp kan hjelpe meg til å samle de tankene og få fokus i riktig retning, slik at når hoppet skal utføres, ofte så visualiserer jeg hoppet som gjennomføres, før jeg faktisk gjennomfører det. Det er litt å kjenne på, for hvis de kjenner på, så kan skulderstroppene gli ut. Og det er merkelig med det, men når jeg er ferdig med visualiseringen, så får jeg litt av den samme forløsende følelsen i kroppen som jeg får når jeg har faktisk hoppet fysisk. Det gir en god følelse, og det forteller meg litt om at jeg er i stand til mestre det jeg snart skal gjøre. Det er helt fantastisk.